Velkommen hele Norge. Ja, dette var en så festlig åpning, i hvert fall musikalsk, at det kanskje bare deg og meg som kan ødelegge det da. Men dere i hvert fall velkommen til en veldig spesiell lille julaften, hvor vi har vært skap. Og så det 89 da, spesielt år. Ja, det en spesiell dag, men det også en dag med tradisjoner, kanskje litt rotete tradisjoner. Forberedelser, tjas og mas, kakebaking og det ene og med det andre. Og det sier du som sitter her og har pyntet deg så fint. Og du da? Ja, jeg har det. Så har vi gjestebud. Ja, og jeg håper at ikke alle forberedelsene tar dere vekk fra oss, for vi har mye bra å by på, tror jeg kan si. Musikalsk, gjester, lys, varme, jul, kjærleik. Ja, ja, ja. Ja. Første gjestene våre Kari og Per. Dere vertskap i vertshuset Den gylne hale. Gratulerer med en stor suksess. Det er jo en dynasti, og det er jo like mange som ser på dere som på de store soap-operaene. Er det det? Det er kjempehyggelig. Ja, det er fint. Ja, det var ikke sånn Hegge Kolstad sa en gang at jeg måtte til Skomakergata for å virkelig bli Norges berømt. Har dere samme følelsen? Akkurat nå i hvert fall er det ganske... Ja, mye nå. Ja, det er mye nå. Vi kjente noen masse barn som kom bort til deg på gaten og gir gode råd om hvor du skal finne juletrefoten og sånn, overalt. Ja. Men de er veldig ålreite. De sladrer ikke, altså. De bare det. Sier, hvis du er litt lur, så går du opp trappen, men de sier ikke hvor. Men du, dette med tegnspråket, de har jo også barn. Jeg sitter her og vifter, for jeg kan det jo ikke. Vi har øvet som bare det for å få til dette i dag. Men de har jo barn begynt med det. Det som er så gøy, ikke sant? Jo, det er det. At det er blitt litt inn å bruke tegnspråk. Og det er jo det som var litt av hensikten fra Grete Høyen som gikk inn for dette prosjektet, da. Det er både store og små. Bruker vi litt sånn tegn og tale ute nå, er inntrykk av. For alle har jo sett på denne serien. Ja, alle gjør jo det, mer eller mindre. Men kanskje ikke så strukturert som vi har gjort det denne gangen. Men det er kroppsspråk, og dette er tegn og tale. Det kommer jo etter hvert. Men kanskje vi nordmenn ikke er så flinke som... folk lenger sydover til å bruke kroppen og armene på noen måte. Hender. Men som skuespiller da, kommer dere nå til å bli andreledes etterpå? Nå må vi gå med hendene i lommene et halvt. Det må vi gjøre veldig lenge, altså, for da Per og jeg prøvet et stykke med første bolk vi holdt på med dette her. Da var det helt forferdelig. Jeg så på Per, kunne ikke si en replikk uten at hendene gikk sånn. Altså, jeg var sikkert maken jeg også, for den perioden tenkte vi så mye tegn. At vi bare lå og drømte om den teksten vi holdt på med det, på teatret da. Og prøvde å tegnsette den teksten. Det var ganske enerverende. Men når det kommer i orden, så går det nok over. Ja, det er nok det. Det skal gå fint. Er det noe som har gitt dere spesielle vanskeligheter? Når du skal fremstille ting? Du mener nå serien? Ja. Det er klart at det er jo første gang det er gjort da. Og i utgangspunktet, hvis man skal bruke en terminologi fra idrettsbanen eller fotballbanen, så var det jo ikke det bare at man begynner å ut og spille. Man må jo liksom lave banen først, og så må man streke opp premissene for spillet, og så må man kanskje lave ballen da, og så... Så bare å få det til å rulle og gå, med alt det som har vært med her, med hvilken tegn man skal ha, hvordan man skal gjøre det, alt måtte prøves på første gangen. Det var ingen oppgåtte stier. Så, det var veldig mye rart, ikke mye sant? Rart i begynnelsen. Ante, for eksempel når du bruker dette tegn og tale som vi bruker, da, så er det veldig viktig at du alltid er rett mot den du snakker med. De som ikke hører, det er jo nødt til å lese på munnen samtidig. Ja. Så hvis Per og jeg liksom har en scene hvor vi snakker sammen, så må vi jo alltid liksom være rett frem begge to. Det ville man jo ikke gjort i en annen sammenheng. Men det er litt spesielt sånn. Dette med at dere har jo et veldig tempo på dette. Ja, det er det som har vært mye av jobben da. Ikke sant? Å få det til å gli naturlig. Til å begynne med så var det jo veldig støttrette. Ja da. Men dette med at ellers så snakker man ikke med mat i munnen, men nå kan ikke dere snakke med mat i hendene. Nei, det er det. For eksempel. Det hadde vi ikke tenkt på forhånd, ikke sant? Pluss så står det i manus. Kari kommer inn med et brett med kaffe og masse pepper og sånn, og sier en lang setning til Per Jansen. Ja, hvordan? Hvem skal jeg klare dette da? Så jeg gir brettet til Per. Ja, men han skal jo svare en like lang setning. Ikke sant? Jeg må jo finne en lur måte å sette ned på og ta det opp på. Ja. Men det er bare da å sette seg ned og få det i orden, og så går det. Ta en liten bit av gangen. Og... Det er noe jeg også har lurt litt på. Vi kan jo ikke bare snakke om tegn og tale, men jeg sa jo her i dag skal vi ha litt kjærleik også. Jeg har lurt på dette forholdet mellom Victor og Julie hele tiden. Jeg er nå igjennom. Har dere også? Ja, vi har jo ikke det. Vi har jo klart for oss, vi. Men... Victor er litt sjalu på å feie nes, tror jeg. Ja, han feier den der, ja. Du mener det, ja? Ja, jeg tror det var litt grunn til det. Er noe der, skjønner du? Er noe der. Vi får se neste. Der kommer kanskje noen til påsken. En påskegreie. Se hva som skjer da. Ja. Dere... Tror ikke han har så mye sjans. Du tror ikke det? Nei. Hva tror du rollen har betydd for Ronny og Hanne?
de to barna, kan man nesten si. De ungdommene, hva dette har betydt for de prøvene og sånn. Ja. Ja, de har jo levd da et halvt år i et hørende miljø, for å si det sånn. Så... Det var en overraskelse. Ja vel, hei, hei. Ja, lige i måte. Det var hyggelig da. Det var overraskende. Ja, virkelig. Dette var vel familielykke. Det er nesten sønnen min, det skulle jeg. Men jeg tror at... Da får de kose litt i fred, tror jeg. Få lov til å ha litt av familielykken sin i fred, for nå skal vi se en helt annen liten avdeling av denne vertshuset, den gyldne hale, hvis vi sier ja. Og det i Amerika så har de nemlig noe som heter bloops and blunders, og det er når skuespillerne ikke helt det går som de vil, og det blir stadig tatt nye opptak, vet du, og så redigerer de det sammen, og så blir det morsommere gjerne enn selve filmen. Hva har vi kalt det på norsk? Flir og fadeser. Ja, nå ble Victor lei seg. Men du? Ja. Om igjen. Hva skal vi gjøre da? Kan vi ikke bare prøve, og skal vi kutte inn det bildet etterpå? Ja, ja nå spiller vi liksom. Ja, nå ble... vi klipper det til, vent litt da. Ja, nå ble Victor lei seg. Men du, det hadde vært fint om du kom en hver dag. Men det hadde vært fint om det kom en ny hver dag. For da hadde den gyldne hale vært full av gjester på julaften. Ole, ja. Sett gjeterne.